God morgen, folkens, og velkommen til ny vlogg. Ja, jeg har litt sånn selvbrun ansiktet, så er det kanskje litt brun ansiktet. Jeg følte jeg trengte å være litt sånn selvbrunning i dag. Jeg brukte på det i går kveld, men jeg ligger sikkert nesten 2 timer nå. Og klokka er liksom 11.40, så det er litt sånn tid på meg. I dag er planen min å møte Amalie. Og når jeg står rundt med Tamarne i byen, så må jeg innom apoteket for å hente ut noen medisiner. Det er jo great! Og jeg ser ikke smil om meg. Det ser ille ut med skille her. Sorry, men jeg står hvertfall til Amalie i dag. Nå har jeg tenkt å spise litt frokost og så litt på YouTube. Eller ja, vi får se hvordan dagen gir dere, men vi har tenkt å starte en vlogg. Så snakker vi med dere om ting og tang, men ja, vi får se hvordan dagen bringer i dag. En ting jeg sa med Norge. Jeg vet at i Norge så har vi det der Starbreak-åpne greiene, men jeg har ikke frappuccino med vanilje eller karamell. Dette er med klærhet vanilje. Den her, og den er dritgod. Dette må jeg få det igjen til Norge, fordi jeg måtte ha det. Og så hvis dere vet om man får tak i disse her i Norge, si fra til meg, fordi jeg har ikke drikket noe i det siste har vært den der. Hei, hei, folkens! I dag er det da tirsdag! Jeg vlogget ikke mye i går, fordi jeg var med Amalie. Og liksom, jeg ville nyte tiden litt med henne, siden siste jeg og henne var snakket om det var meg og henne bare alene. Det må være liksom i desember. Og det er liksom nesten over et halvt år siden. Så var det da. Ja, så det var litt deilig å snakke. Ja, selvfølgelig, vi var på lyst til sammen og snakket om, men det var lenge som bare var meg og henne som hang. Og derfor jeg vil liksom ikke putte kamera og sånn. Jeg håper dere skjønner hva jeg mener da. Men jeg hadde endt i dag, så skal jeg snakke litt om det med skoleplass, det med videregående, og hele pakka der, fordi jeg har fått så mange komplimenter på, jeg studerer, og sånt. Men før det så skal vi se dagens antrekk. Og så, folkens, så hvis jeg har studeret, så vil jeg si hva jeg er fra. Så vil jeg si at jeg går videre rommet, og det så helt kaos, så den er veldig fin og ryddig. Men i sminkebordet mitt, inni sminkebordsrommet, ser ikke ryddig, så jeg kan vise dere hvordan det ser ut. Så ja, det første det er at det skjørtet her kjøpte jeg da på Zara, og det har jeg på meg. Nå har jeg kjøpt på det på Zara for sikkert 40 kroner, og det er litt kort. Men jeg klager ikke. Det er dritfint. Nå som jeg blir brun, så er det sånn å se hvor nydelig jeg blir veldig brun på beina. Og så denne jeans, eller bomullslin t-skjorta, er fra Gina. Så jeg kjøpte på Sol, men jeg vet at de har lignende sånn på Chiquel, og på Gina, og egentlig overalt. Så det er egentlig mens her sted på rommet, og så var det veldig sånn bombo ut, men nå. Det er med ryddere, men i sminkebordet mitt, det er en annen sak. Her er liksom de to stoffene av sminken min, alle sminken min. Se hvor mye produkter her har jeg gjort det, for det her, det er noen produkter testet på kamera. Det flyter produkter her også, og uåpnet produkter, for grunn av jeg skal teste de, og så lager jeg hål ut av det. Og her, ja, jeg vet jeg har en del ansiktsmasker, men jeg tror jeg har fått lite bursdag, og så har jeg kjøpt en del. Jeg får teste på hyleblåse til Benefit, så ja. Her er litt, dette er så vær egentlig her, men ja, dere skjønner, her er litt leppeprodukter. Her er belleprodukter, ja. Her er liksom mine noen neileting til shellac, så her liksom, ja. Remover. Ja, dere skjønner. Her har jeg sånn produkter, altså concealer, foundation, primer, kremprodukter og sånt. Ny concealer, ja, massevis av produkter som jeg skal teste ut på kamera, altså. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle teste nye produkter i dag, men jeg må egentlig vaske mine koster i dag, så å beauty blender det, så jeg tror jeg filmer den hele på torsdag. Og i morgen ble det varmt, og da tenkte jeg sånn, sole meg. Men jeg tenkte at jeg kan snakke litt med dere nå om en liten ting. Så hvis dere så, jeg må ta litt på.
Få se på den lippen da fra Make Mecca. Oh my god, den er så god. Jeg liker helst da på, liksom, på fingeren. Ja, jeg har nå flyttet meg. Siden jeg ser på, her er mye bedre lys. Men de som så Spanien-vloggen, Barcelona-vloggen, dere vet hva jeg synes jeg kan. Og det er skoleplass. Ja, jeg har fått skoleplass, og når jeg sa at jeg skulle søke, så fikk så litt, ikke mange, men noen som sa, jeg tror ikke du får skoleplass, jeg tror ikke du får skoleplass etter å ha droppet ut, eller droppet ut, jeg får på først ikke droppet ut. Jeg tok meg en liten friår. Og så tenkte jeg, når jeg fikk så var jeg bare, bitch! Eller, jeg sa ikke det da, men her sitter jeg og får skoleplass, og da så sier du, så sier de personene, at jeg ikke må få. Det er liksom, ok. Men jeg har fått skoleplass, og dette er siste året nå på min videregående. Og jeg blir ferdig med skole etter at året er. Og det glemmer jeg veldig, veldig mye til. Fordi jeg er veldig dritlei av skole. Sånn, jeg er basically dritlei av skole. Og jeg kommer sannsynligvis ikke til å studere etter læreren min. Jeg føler at jeg er ikke... Jeg er ikke en person som er... Jeg er ikke skoleperson, hvis dere skjønner. Jeg kan jobbe med skole, men liksom... Å studere, for eksempel... tre år, så ikke jeg hadde taklet. Og jeg på en måte... Etter jeg har tatt fagbrev... Så får jeg meg en utdanning etterpå. Så da tenkte jeg... Jeg snakket litt med familie, venner og sånn. Da tenkte jeg at... jeg trenger det. Og så jeg kan liksom... Studere noe annet også. Hvis jeg vil sånn... med fagbrevet mitt, liksom, på en fagskole og sånn, men jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre det. Jeg vet ikke, men akkurat nå planer jeg for ikke å studere. Jeg har lyst etter et lærelse min, så tar jeg lyst til å bare kanskje jobbe, tjene penger og sånn, fordi jeg, først så visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre, liksom, men nå tror jeg at jeg kommer sånn til å jobbe masse og spare til egen lærlighet, fordi målet mitt hadde vært lenge nå å flytte ut, men ikke akkurat nå, men kanskje liksom da er det sånn 23? 23? Kanskje flytte ut? Jeg har lyst til å liksom kjøpe. Ikke leie, ikke det hele tatt. Jeg føler det er leie det er bortlandspenger, men det er bedre å kjøpe noe som du har i eget. Selvfølgelig, men da må jeg spare en del i egen kapital, og jeg har en shoppeproblem det siste. Eller det har jeg hatt siden jeg har begynt å shoppe. Og jeg, det ligger familien. Eller det ligger ikke familien. Oldemora mi, som levde før, hun var liksom, elsket klær, elsket liksom å kjøpe produkter, elsket shopping, basically. Så jeg har noe egentlig fra oldemora mi. Men det shoppeproblemet må jeg faktisk få tak i, fordi jeg kan liksom ikke shoppe hver gang jeg får penger. Jeg må jo få spart litt noe. Men jeg er veldig glad at jeg fikk skoleplass, og jeg er veldig glad at dette er siste år på videregående, og så at jeg er ferdig med skolen for resten av mitt liv. Og for jeg ikke jinser nå at jeg sier, kanskje om to år så studerer jeg. Man vet det alle med livet, liksom. Men jeg er veldig glad at jeg fikk skoleplass, jeg er veldig glad på, jeg vil bare si at jeg ikke kommer til skole, min skole jeg fikk, på grunn av, jeg vet ikke at hele, som føler meg så vidt hvilken skole jeg går på. Jeg kan liksom si hvilken skole jeg gikk på etter jeg er ferdig med videregående, tenkte jeg. Det har jeg alltid gjort, for eksempel med ungdomsskole så har jeg også gjort at etter jeg ble ferdig med ungdomsskolen, så sa jeg hvilken skole jeg gikk på. Og det kan også gjøre med videregående at jeg sier liksom etter jeg har sluttet der, liksom, hvis dere skjønner. Og nå er jeg i en sånn prosess at jeg prøver å søke like jobb, men jeg må faktisk finne meg. Jeg må faktisk finne vitnemålet mitt fra ungdomsskolen. Det verste er ikke finere. Altså, jeg ikke vet ikke på nett, altså på visse veiledere dere skjønner, men kanskje papir får bare, ikke printet ut, men bare ta kopi av det. Så det er liksom, nei, jeg vet liksom ikke. Da. Men jeg var i prosess til å søke meg jobb. Så vi får se hvordan det går. Så ser vi opp til det. Jeg har lyst til å søke jobb hele pakka der siden. Det var bare januar. Har det skjedd? Not. Men nå tenkte jeg at for at jeg skal tjene litt penger til russetiden min. For jeg skal være russ nå. Dette skolen også skal være russ. Det skal jeg være med på. Så må jeg liksom... Ja, jeg må liksom...
tjener litt penger på det. Så jeg har tenkt å bestille russedressen min rundt i oktober. Og det er ikke lenge til, så jeg burde få skaffe meg jobb ASAP. Ja, og jeg gidder at jeg ikke bruker forslagpengene på det. Det vil jeg heller bruke på klær jeg hadde brukt for den russedressen jeg kom med, så burde jeg bruke bare en gang. Eller ikke en gang, men dere skjønner. Fra liksom april, kanskje april-mai frem til ja, en måned liksom. Eller to, så det er liksom, er det noe vits å bruke pengene på återstegs? Nei. Så, ja. Så jeg vil bare få snakke litt med dere. Det er ingen som snakker litt med dere og hele pakka der. Og ja, jeg og Malia har fortsatt venner. Sånn at dere har sagt det. Nå så har jeg da... Nå satt jeg en vass på sengetøyet, fordi jeg husker ikke... Det er så sykt lenge siden jeg vasket da. Sengetøy, det er så sykt. Det er lenge siden. Det gjør vi med dere her. Så jeg skal finne nytt og rent sengetøy. Og jeg elsker å ha rent sengetøy, og så nydusjer jeg seg, og så dusjer jeg det. Hår litt, og egentlig. Så, hei, nå jeg driver og soler meg, for det er veldig fint at det er sånn 28 grader, så varmt det var, siste gang jeg var. Altså, siste gang jeg solte meg, det var faktisk i Spania. Og det bytte over nesten en uke siden. Og sånt. Og når jeg var siste uka på det, så var det veldig kaldt. Så jeg klager liksom ikke på at det er varmt. Det er liksom jeg, det beste med sommeren er at det er varmt. For meg, hele sommeren, så kunne det varmt være 30 grader hver dag. Sånn det, og helt frem til september og fra oktober, så kunne det være litt kaldere. Men nå må jeg faktisk få drikke litt noe. Jeg tenkte å drikke litt som en vanlig sitron, fordi det er veldig dårlig til å drikke. Ikke så flink til å drikke, skjønner ikke bare vann, men alt annet og sånt. Men det har jeg vært siden jeg har vært lite baby. Tydeligvis har folk sagt til familie at jeg liksom ikke... At jeg drakk ikke så sykt mine lille barn eller så. Så det jeg savnet med Norge, det var at man kunne faktisk bare drikke fra springen. Fordi i Spania og Polen så får ikke man gjøre det. Eller det er noen deler i Polen så får man gjøre det. Og så der faren liksom, min andre side av familien som bor liksom lenge nord. De får lov liksom å drikke fra springen. Og der vi har lærere så får vi ikke lov til. Så det er liksom... Det er liksom like med... Når man kan bare drikke fra springen og være liksom mer miljøvennlig enn å gjøre det. Ja, dere skjønner. Så nå står jeg og drikker vann, masse vann, masse vann. Og man lurer på hvordan klarer du å holde ut i sola. Og mitt triks nå har vært er å se på TikTok, snappe folk, eller se på snappeloggere på Snap. Eller bare være på sosiale medier, se på noe og sånt. Det er mitt pro-tip. Jeg fikk litt sånn tips av venninne. For jeg synes altså, hvis jeg ikke gjør noe, så da kan jeg ikke sitte så jævlig lenge. Hei, folkens. Det er en del dager siden jeg har, eller to dager siden jeg har liksom ikke vlogget noe. Basically. Det er fordi jeg har hatt liksom kjipe dager, hvis dere skjønner. Og jeg tenkte å snakke litt med en ting som er liksom... har drøyd lenge med å snakke. Jeg har fått en del spørsmål på privat og sånt. For jeg sa på TikTok jeg skulle vlogge dagen min her og her på YouTube. Men jeg tok faktisk en veldig spontant valg der, at jeg ikke skulle vlogge dagen min. Jeg bare ikke... Den dagen der var veldig rar. Jeg bare følte noe ting liksom ikke på vlogget der. Der nede. Jeg følte ikke... å vlogge den dagen min, for det skjedde mye den dagen. Jeg og mange kommer ut på dette her og halve familien min, men tenker at dette er stor del av livet mitt, at jeg... Altså hvis det hadde skjedd sånn på... Jeg fikk beskjed, dårlig beskjed, på, ja, vi feirer attårsdagen til kusinen min, og 20-årsdagen til kusinen min. Og jeg... Eller jeg, hele familien, fikk veldig dårlig beskjed med et familiemedlem.
Altså når det snakk om familien min, så blir jeg veldig sånn emosjonell, veldig sårbar. Og jeg blir sånn med telefonen tanta mi, at det er så vanskelig å si det. Jeg vet ikke hvorfor det er så vanskelig å si det, men bestefaren min ble liksom innlagt på sykehuset når liksom, jeg skulle feire 18-årsdagen min, og det var så, så for meg, for mine kusiner, hvor de, mine, våre besteforeldre liksom, har vært der for oss fra dagen. Så for eksempel når besteforeldre våre blir innlagt, eller har skjedd noe med beste, så blir vi aldri, what the fuck, hva har skjedd? Og bestefaren ble så dårlig at han måtte ta 40 000 av tester på sykehuset. Og en tante mi måtte være med, eller ble med på grunn av forsikrets skyld. Og fy faen, etter vi ventet på bestefaren sikkert med sin 6 timer her. Jeg ville liksom ikke vlogge den dagen på grunn av jeg hadde ikke bra. Jeg deler med dere her sånn at dere vet at livet mitt er ikke alltid perfekt. Jeg er ikke blitt 24, så jeg var veldig mye, når jeg sa, jeg fikk meg skje når jeg var på vei til når jeg var nesten og sminke meg, fylte opp med mascara, liksom. Så jeg bare, det eneste jeg tenkte på den kvelden, eller når vi var spiste ute, og når vi hadde den atasjærfesten hos meg, hos oss, i Polen i leiligheten vår, så ble jeg liksom tenkt på bestefaren 24-7 og sånt, og jeg ble helt rørt av, fordi bestefaren min ble også litt lei seg at han ikke kunne være der, fordi han ville gi liksom til meg og kusinen min en gave, liksom en personlig gave til oss, som jeg faktisk holdt på å si en giftering. En 18-åringring, som det er en tradisjon at liksom bestefar vår gir til oss, for eksempel barna til bestefaren min, altså moren min, tante min, har fått også en ring når vi ble 18 år. Kusinen min fikk en ring på 18-årsdagen siden jeg og kusinen min nå fikk en ring, og nå omtrent så har blitt blod min 18 år, så da faen liksom siden vi kanskje ikke en ring. Jeg vet ikke, faen gutt, så det er liksom for meg kjede ring. I don't really don't know. En dag før så ble jeg med min bestefaren på senteret, for å liksom prøve ringen på, for å liksom vite. For jeg visste ikke hvilken størrelse jeg har på fingrene mine, så tenkte jeg. Han visste ikke hvilken ringstørrelse jeg hadde på fingrene mine, så da måtte jeg selvfølgelig prøve den på. Jeg kan vise den senere. For jeg la det på snap at, ja, den ringen. Så jeg prøvde den på, og jeg fikk så, altså jeg ble så glad. Altså, når bestefar min er glad, da blir jeg glad, og jeg så bare bestefar min ble så glad at han skulle kjøpe den ringen der. Jeg begynte, og jeg, når han ble så glad, så ble jeg så glad, at jeg så smilte. Nei, og selvfølgelig, det er litt trist. Han ble lei seg at han ikke kunne gi den gang personen hadde bestemoren min måtte gi den. Og sånn. Og jeg har vurdert noen min, så la jeg en 18-årsdagsvideo. Og jeg tror jeg dropper det, fordi altså jeg fikk en del bursdagspenger på fra familien min, og de bursdagspengene kjøpte jeg for det meste på klær, på Zara, på Stradivarius og sånn, det, og Sephora Haul, Sephora Haul, på Sephora også, og jeg har noen rest av pengene, og de skal også bruke nå, jeg skal på nettshopping, jeg skal bestille noen klær på meg, Mad Lady, Chiquel, så sa bestemmer på Lyko, og så kjøpte jeg noen sminkeprodukter fra Make & Make, og de produkter fra Make & Make på vei, som jeg sannsynlig neste vlog så kommer jeg til å vise, forhåpentligvis, håper jeg det. Og jeg har også fått spørsmål om hva jeg har gjort med håret mitt, eller hva jeg har gjort med frisøren min. Og det jeg gjorde da, det var egentlig å klippe håret mitt, fordi jeg hadde veldig langt hår. Jeg skal vise hvor langt hår jeg hadde. Jeg hadde i hvert fall langt hår hit. Ja, jeg fikk ikke nærme mine hår. Kveld. Og det var så langt, og jeg bare tenkte, nå skal jeg for fader ha kort hår. Og jeg også bestemte meg for, å skulle ta sånne blonde striper. Åh, jeg elsker det! Jeg tok ikke så sykt mye striper, litt
foran, og det er egentlig det jeg ville. Men neste gang tror jeg tar vi litt mer. Men jeg har jo sikkert, ja, dere skjønner. Så det jeg gjorde, det var også å, ja, jeg ville ha sånne der layouts. Ja, sånne layouts, hvis dere skjønner, sånne lag. Og det jeg liker med, det er det jeg alltid gjør med håret mitt, uansett, hos frisøren, det er da layouts, altså lag, sånne, dere skjønner, fordi det er veldig innom. Og jeg, altså når jeg sitter i frisøren, så står jeg, da går jeg bare til den frisøren, min faste frisør, i Polen, for ingen sted, jeg stoler ikke på frisøren egentlig, men henne stoler jeg 100%, for hun, altså, hun vet hva hun gjør, fordi hun har tatt så mange kurs om frisøren, hun tar kurs liksom mange ganger i året, og jeg var også en frisør etter ved bestemor, som bestemor min gikk der. Jeg var ikke fornøyd, hun faktisk ødela håret mitt. Fordi jeg synes hun ødela håret mitt. Jeg ble liksom ikke fornøyd med resultatet, men hos den frisøren her, nå har gått der i 2 år. Jeg stoler vi lite da til frisøren, egentlig. Det, men henne, I love it. Men hver gang så klipper jeg håret mitt, stusser det. Jeg fikk også en hårmasse av frisøren min. Og det, fordi, ja, jeg bare fikk det er ikke noen sponset greier, hvis dere skjønner. Det er ikke noen sponset, jeg får ikke penger for å snakke om det her, altså. Dette viser jeg bare, for jeg vil. Jeg bruker alt det som jeg har brukt før jeg gikk til frisøren min i år. Nå må jeg bare vente litt. Den her, av hårmassa her, vi har fått litt sammen fra L'Oreal. Den lukter så godt, og håret, det er liksom en fotmaske. Det er sånn lilla. Den her må dere ha. Det er den Elevita-serien, men nå har det kommet med Hyaluron Plump, og det stemmer med Hydrate Hair. Jeg føler jeg har det nå, hvis jeg har hatt det. Det med Hyaluron sitt, og Hyaluron sin er veldig bra, for det gir massevis av fuktighet. Så den her masse jeg faktisk anbefaler. Men det masse jeg fikk av frisøren min er den her, den er dyr. Og den er drøy bruk. Jeg føler når jeg som kaklet så trenger ikke så sykt mye hår, altså. Ja, og det frisøren anbefalte meg er å ikke ta for mitt hår, så jeg kan ikke ha hårmaske på hele håret, fordi i hvert fall ikke her oppe, fordi da får jeg så jævla fett hår, da får jeg fett hår. Så det anbefaler meg å ta bare hårmaske på tuppene, og jeg trenger veldig lite av hårmaske av den her. Dette merket Fondola, made in Italy, sånn italiensk merke. Det er ikke for curly and wavy hair, og jeg har liksom hair, eller jeg har ikke curly, krøllete hår, men sånn wavy hår, jeg føler ikke rett hår, hvis jeg skjønner. Så den her fungerer fjell, jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpt den, men jeg fikk fra frisøren min. Så det er liksom curly and wavy hair mask foran. Så på dans, men så får man ikke dans, så det passer perfekt. Det tar 5 minutter, og det lukter maska her. Det er hvitt, og det lukter helt fantastisk. Der sølte jeg maska. Ja, hei folkens. Nå så får jeg ta på andre masker. Jeg måtte lade kameraet. Men jeg tenkte at det samme på hyperreaksjonen min, jeg skal ta skittmask og eyepatches. Det var det jeg forresten fiksa neglene mine. Jeg kan snakke om det, hvordan fiksa neglene mine i denne uka her, eller i neste vlog. Jeg tror vi ikke gjør det i neste vlog faktisk, for jeg føler det blir litt lang. Jeg skal vise egentlig min beige hudpleie på kvelden, etter at jeg avslutter vloggen. Så det første steg jeg gjør, det er å dobbeltrense. Så det første steg jeg har brukt denne nå, det er Bandi sin Emolient Cleanser Butter. Det er den Anti-Irritate Plus-serien deres. Jeg var på Hedda, og så fant jeg den da ut. Eller så produserer den ikke, jeg vet hva det, men jeg fant ikke den. Og jeg leta godt nok. Men det jeg liker godt, at den lukter ingenting. Så denne her, hvis dere ser det stedet, så vil jeg faktisk den merken anbefale. Bandi er et veldig bra merke. Og til dette er sånn oljebasert lens. Men til sånn vannbasert lens, så bruker jeg da Neutrogena siden Haribu-serien.
Jeg har da Boost Cleanser, Water Gel, så det var masse ekkelt. Jeg har testet mange renser. Jeg har testet også en til rens fra Neutrogena, med rosa. Jeg synes at den er best, fordi den renser skikkelig godt inn i huden. Jeg føler... Den har hjulpet skikkelig mot min akne, hvertfall vil jeg si, så... Når jeg går tom for den her, så kommer jeg til å... Men så skal jeg kjøpe igjen, men den er veldig drøy i bruk. Nå er klokka 22.02, og nå dreier jeg ut drømmen. Det er heller, og jeg skal legge meg litt senere i dag. Jeg er alltid senere i sommer da. Men seriøst, døyrytten min er helt jævlig. Null! Det er ikke null kødd igjen. Drøypen er helt forbannet over at den ligger meg så sent, og så står jeg på sent. Det eneste jeg gleder meg til å begynne på skole, det er faktisk å få meg hverdagsrutine, for jeg føler... jeg føler jeg hadde en rutine i starten av året, men så fucka den opp. Jeg fucka skikkelig opp den. Og nå er jeg bare etter... Det var etter bursdagen, så jeg bare, nei, vet du hva, nå gidder jeg ikke mer. Jeg gir opp til det. Men når jeg begynner på skole, så kan jeg selvfølgelig ikke gi opp etter den. Ja, det er sånn at jeg må få rutiner, for jeg elsker å få ha rutiner. Sånn skolerutiner, hverdagsrutiner, rutiner å stå opp litt. Altså, jeg må ha en rutine snart å legge meg til, og målet mitt er å legge meg hvertfall klart i. Og så er det et halv 11. Det hadde jeg sånn, det gjorde jeg ikke når jeg gikk på VGM. Men... Og så må jeg tenke at jeg skulle slukke... Og så må jeg stå på halv 6-6-tiden. Det er liksom... Men... Første skole, så startet jeg ikke så jævla tidlig i Torgutskole. Da startet jeg liksom... halv 10? Jeg tror halv 10 var det. Bare ikke ljuger her litt. Jeg snakker med mamma. Og så, som sagt, bruker jeg denne her. Når jeg måtte litt, eller... Jeg tar litt vann på ansiktet, da føler jeg at jeg renser. Så kommer jeg bedre på. Og i hvert fall sånne renser, sånn skumrenser. Føler jeg en sånn der... Fordi renser, føler at det kommer bedre hvis jeg har tatt på litt vann. Og jeg føler at vi ikke bare jobber først på å dukte leppene og stå først. Varme produkter skikkelig opp, sånn at den skal... Ja, da... Jeg liker også serum, det der Sarah Bruce Serum Dunes. Og hodet, jeg har ikke testet, men jeg har den faktisk. Men jeg har ikke testet den ut. Nei, men det jeg skulle si, det var at... etter jeg fikk vite at jeg hadde akne, så har jeg liksom lært at jeg må ha liksom en klut da, ikke å rene kluter. Så det er den ene kluten blitt jeg må to ganger når jeg vasker ansiktet mitt. Andre ganger jeg støyer hyppelig, så må jeg ha noen kveld og ja, så tar den bort. Veldig viktig å ha en kluter, egen kluter da, vet jeg hva jeg gjør. Jeg har merket skikkelig mye på hunden da. Merket skikkelig mye på hunden min da. Nå prøver jeg å bruke å doktorere sin ren... Nei, en toner. Ren hud. Den som er salicylsyre. Den er veldig god, men det er salicylsyre, så den bruker jeg helst da på kvelden. Og ikke på morgenen. Hva brukte jeg? Vet du hva? Når vinteren kommer, så skal jeg begynne med vitamin C-serum mitt før den har kommet. Og så til bursdagen min. Så fikk jeg... Hva fikk jeg? Jo, da fikk jeg øyeklaringsserum fra venninna mi. Og tenkte jeg også på dette når jeg har brukt vitaminserumet til Nakomi. Før vi tar på Cosrx-serumet deres. Jeg er ikke mye, men når jeg får skolestipendiet mitt, fy faen det. Da har jeg egentlig lagt en bestemmelse. Ikke lagt bestille, men planlegger bestille på å bli vakker av noen. Jeg trengte å kjøpe Tosserius bare finne kastet sine produkter på å bli vakker, og det er da snærsemmere, fotosystemet deres, den snærsemmeren deres, og solkremen, så det er mye bra solkremen, så det gleder jeg meg til å teste ut. Og mest sannsynlig kanskje neste vlog så viser dere hva jeg bestilte på Make Mecca, for jeg bestilte en ny solkrem som jeg gleder meg til å teste ut. Etter jeg bruker Holika gel solkrem. Men nå har jeg det trekt litt. Nå skal jeg hente bare sheet mask, ta på den. Det er da under 20 anti-acne. Det er cleansing sheet mask, eller det ser shampoo shea.
fant den på, altså det liker med supermarkedet i Polen. Det var først de selger ansiktsmasker, de selger hudprodukter, de gjør egentlig på Coop-ups. Ja, men at de har på, i supermarkedene i Polen er sånn at jeg må klippe noe forklare ikke, er at de har også vinmonopolet inni der. Og det er liksom perfekt i gjenvinning. Jeg kan meddele at den er grønn. Ja, det er så dårlig at den lukter veldig kiwi. Den lukter så... Den liker jeg ikke. Eller den er veldig kvalmes. Den lukter veldig kiwi. Sånn skikkelig kiwi. Men da er det sånn rensende maske, skitmaske, fordi... Hei... Ja, men det er rensende. Hvorfor tok jeg på meg anatomi og stelserumme? Hei, i dag er det... Jeg er 23. juli. Etter jeg tok av skitmasken og... hva skal jeg si? Jeg er litt selvbrønn i ansiktet nå, sånn litt mer farge i ansiktet. Men ja, og det er... Uansett, det jeg skulle si, det var at... jeg tok av skitmasken, så tok jeg på øyemask, og akkurat jeg skulle ta, tok med øyemaskene, eller eyepatches, så ringte venninna meg litt som meg. Og så snakket vi en del timer nå, og så ble klokka liksom 12. Klokka ble basically bare 12. Og så begynte jeg litt på TikTok, og noen andre ting jeg måtte gjøre før jeg skulle ligge meg. Og så glemte jeg bare avslutte vloggen. Så jeg tenkte å avslutte vloggen. Jeg skal vise hvilken selvbrunnet ansikt jeg bruker, for jeg synes den er bra, men... Den er veldig, ja, veldig sånn chillet her, fordi den selvbrunningen jeg brukte, skal jeg få mye, så jeg må faktisk skrubbe ansiktet mitt i kveld, og ta det på nytt, fordi jeg tok litt mye selvbrunning i år. Sånn. Men, man ser veldig fresh ut, men jeg tar, det jeg vil anbefale, i hvert fall ta 1-2 dråper. For å si det sånn, ikke ta 3-4 dråper hvis det blir veldig tan, men jeg vil få bare, jeg vil liksom, ha bare litt sånn farge. Så jeg håper dere likte videoen. Jeg føler videoen ble litt lang, men jeg håper dere, ja. Jeg tenkte at i neste vlogg blir det så snakke om det, hvordan det blir min video når jeg skal begynne på skolen igjen. For ja, det har jeg tenkt litt på, og jeg tror jeg vet hvordan jeg kommer til å gjøre det. Så jeg håper dere likte videoen. Ta stor tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen min, og da snakker vi neste video. Thank you.